Ja, velkommen til nok en forelesning i IB 115 serverdrift. 13 stykk har levert oppleggen. Jeg har ikke fått begynt å rette. Jeg vet noen leverte for ganske lenge siden. Veldig bra for de. Tommel opp. Men mange leverte som på slutten av fristen, og når jeg skulle begynne å laste det ned, så var fronter så tregt. Men jeg har fått det ned i dag, da. Så jeg skal prøve å rette i løpet av dagen, så dere får tilbakemelding. Måten jeg pleier å gjøre det på de her oppleggene som på en måte har litt innhold i seg, er at jeg gir dere en generell kommentar, litt som på selvfølgelig om det er godkjent eller ikke godkjent, men også litt som på hva jeg synes dere mangler. Men jeg gir ikke detaljert tilbakemelding til hver enkelt av dere, for jeg velger heller å gå igjennom det på forelesning. Det er rett og slett fordi at å skrive så mye på hver enkelt konfigurasjonsfil som dere har levert, det hadde tatt meg veldig, veldig lang tid. Men dere får tilbakemelding, jeg håper dere leser det i fronter. Men vi vil altså gå igjennom, hva skal vi kalle det, et løsningsforslag på forelesning. Så alle får på en måte svar på det de lurer på, vi kan diskutere. Og hvis man har lurer på noe spesielt med sin fil, så kan man spørre. Men ikke forvent sånn en A4s utgreying om din oblig. Flere av dere har begynt med Samba. Veldig bra. Så da lærte dere noe nytt om apt-get, som jeg kan gjenta her for de som ikke var på forelesning. Nei, de som ikke var på Facebook. Jeg liker å få det med seg. Så her er jeg ut. Så vanligvis så kjørte jo det som skjedde var at dere kjørte apt-get install Samba, og så virket det ikke. For dere fant ikke konfigurasjonsfiler etc samba smbconf. Og som jeg påpekte, når dere installerte, så helt på slutten så kom det en feilmelding om at den ikke fant filene. Og så sto det et forslag om å kjøre apt-get update først, og så prøve på nytt. Og da har det virket for de fleste som jeg har pratet med. Så hvorfor er det sånn? Det er egentlig det jeg skulle frem til. Hvorfor er det så lite brukervennlig at den prøver å gjøre det, og så kommer det en lang feilmelding på slutten? Grunnen er selvfølgelig effektivitet. Så de fleste programmer de har en indeks lokalt. Nettleseren for eksempel, den har et mellomlager av nettsider. Det har dere lært noe på med Apache. Fryktelig irriterende med å gjøre at ting går fort. Så apt-get, den laster ned en indeks over alle de 25 000 pakkene som finnes, som den lagrer lokalt på PC-en. Og så lenge den indeksen er fersk og fin, så fungerer det helt fint. Hva inneholder den indeksen? Navn på pakkene, beskrivelse, avhengigheter, og hvor den skal lastes ned fra. Og adressen den lastes ned fra har gjerne et versjonsnummer. Så hvis da det kommer en ny utgave, eller ting blir oppdatert, så vil de adressene være feil. Og det er da dere får den feilen som dere hadde nå, at apt-get finner ikke filer som den prøver å installere. Så derfor så må man, eller bør man av og til, kjøre en apt-get update for å få en ny indeks. Hvis man ikke gjør det, det verste som skjer er at du får den der feilmeldingen som dere fikk. Men da er det jo litt sånn vanskelig å vite hvor er det viktig å lese feilmeldingen og så videre. Så det er helt greit at dere ikke fikk med dere. Men det er i hvert fall poenget. Apt-get har en indeks som oppdateres av og til. Sånne ting går det an å sette opp automatisert, sånn som noen av dere har gjort på Windows-maskin, kanskje. På Schedule Tasks. Eller kanskje ikke. Det heter Cron på Linux-språk. Det skal vi ikke gjøre noe, men det finnes i hvert fall noe som heter Cron, som gjør at du kan kjøre det en gang i timen, en gang i døgnet, en gang i uka, eller når du vil. Så da fikk alle sammen installert Samba. Jeg så at flere hadde klart å laste ned filer med VGET, og jeg tror dere er i gang. Hvis det er noen som sliter veldig med det, så tar vi sånne Samba-spørsmål i pausen. For nå skal vi fortsette med Qmail og e-post. Så sist så installerte vi Qmail. Vi snakket litt om at den tar imot e-posten og lagrer den på filsystemet. Vi nevnte litt om to forskjellige formater, det skal vi komme tilbake til. Men det vi skal bry oss om i dag, det er hvordan blir en e-postadresse faktisk behandlet? Og hvordan kan vi bruke den mekanismen til å lage en e-postliste? Ja.
Men det første vi bør gjøre er selvfølgelig å sjekke om e-postserveren vår faktisk fungerer for hele verden. Er det noen som har gjort det? Som har sendt en e-post til seg selv på serveren? Nei, men det må vi gjøre. Skal vi se. Compose. Så jeg heter Hans da, på LPC. Ja. LPC160himolde.no. Ja, her blir det flott. Så hva er poenget? Brukernavnet ditt, alfakrøll, og så navnet på serveren din. Og det som er artig er at det der virker faktisk bare rett ut av boksen. Må vi ha et meningsfullt emne? Test fra Gmail. Hei. Eller whatever. Poenget er bare noen ganger å verifisere at ting fungerer. Banalt. LPC160himolde. Send. E-posten er sendt. Veldig bra. Clear. Oi, der står det til og med at jeg har fått en ny e-post. Da kommer det opp en sånn melding, og nå er jeg meg selv. Og da kan vi lese den enten ved å åpne fila eller ved å bruke mutt. Og så siden den driver om å maser om å opprette den der mappa som heter mail hele tiden, så skal jeg den gangen her si yes. Så jeg ikke blir forvirret av at den finnes. Så her har vi meldingen. Den kom fra gmail-kontoen min til brukeren Hans på lpc160.no. Ja, og det er meldingsfeltet også, som vi skrev. Så poenget er, den der serveren som dere har satt opp, den er allerede i drift. Den virker. Det er bare å sende e-post til den og teste. Og det må vi gjøre mye, for nå skal vi begynne å bruke denne serveren. Flott! Så da... Ja. Det første som er viktig å skjønne, det er hvordan en e-postadresse er bygd opp, og det vet dere. Men dere vet ikke de ordene vi kanskje bruker, men vi sier at det som står foran alfakrøllen, det kaller vi for en lokal del. Det er rett og slett det som identifiserer en person eller et eller annet på maskinen lokalt, og etter alfakrøllen så er det bare domennavnet. Det er ikke noe mystisk med det der. Så det er en sånn totrinnsprosess, det er å sjekke domenenavnet, om det er et som du har ansvaret for, og så begynner du å vurdere lokaldelen. Og lokaldelen er der all moroa er. Masse forskjellige varianter. Så her kan du... Det som vi snakker om nå, da, det gjelder for Qmail, men det er veldig likt for de fleste andre e-postservere. Så det er ikke noe sånn at dere kaster bort det her. En ting er aliaser. Så et alias, det er da et annet navn på et brukernavn. For eksempel hvis du har lyst til å ha flere e-postadresser knyttet til brukeren din. Det kan være noe som du trenger som du ikke vil knytte til en bruker. Og da snakker du ofte e-postlister. Eller det kan være spesifikke adresser som webmaster, support, hostmaster og så videre. Det er typiske aliaser. Altså ikke noe som ikke peker til en bruker. Så har vi de brukernavna, og de hentes rett og slett fra etc password. Og vi husker at etc password det er brukerdatabasen. Har vi vært inne og sett på den? Har vi? Nei, sikkert ikke. Skal vi ta en kikk? Det var et retorisk, eller ikke et retorisk spørsmål, men... Så, ja, når du skal åpne en fil, så husk at dere kan åpne med nano for å redigere, dere kan bruke less for å drive og bla inn, eller dere kan bruke cut bare for å skrive den ut. Derfor så varierer jeg litt. Så akkurat nå så bruker jeg cut, bare for å se kjapt hva som er inne i den her. Og da ser vi at den inneholder masse linjer. Nå mistet vi de helt øverst. Men vi kjenner igjen en linje her som starter med Hans. Og så kommer det et kolon, og så masse koloner, så kommer navnet mitt, og så kommer hjemmeområdet mitt, og så skallet mitt. Dette er rett og slett brukerdatabasen, som forteller hvem jeg er, hvilke grupper jeg tilhører som standard, hva som er hjemmeområdet mitt. Så det står her, og det her kan du redigere hvis du er root. Jeg kan ikke redigere det, så jeg kan jo...
hvis jeg hadde prøvd. Og så tar vi bort den linja for bind. Og så står det allerede en warning der, og så prøver vi å skrive read only. Og så tenker vi at ja, vi kan prøve å overstyre det. Og så sier han fra at det her er ikke lov. Og så har jeg fått samme feilmelding med nano, ikke sant? Så her er det bare å komme seg vekk. Men som root så kan du redigere den filen der. Når du kjører den kommandoen user add, så legges det til en linje der. Det er ikke noe, egentlig noe mer som skjer. Jo da, det er det. For den lager et hjemmeområde for deg, og den lager passordet et annet sted. For passordet, det så vi ikke. Hvis jeg bare ser på min linje. Og nå bruker jeg grep sånn regelmessig, bare sånn at jeg blir vant til å se det. Dere husker at grep, det søker etter et ord i filen, og viser deg den linja som den traff på. Så her er vi linja mi. Og der passordet kunne stått, der står det en liten X. Og det her er selvfølgelig på grunn av sikkerhet, for dere la merke til at jeg som en vanlig bruker kunne se i passordfilen. Så hvor er passordet? Og hvis dere hadde googlet, så hadde dere funnet ut det. Den ligger i en fil som heter ja, Shadow, kanskje. Men den får jeg ikke se. Ok? Så den er det bare privilegierte programmer og brukere som får se. Typisk root, da. Men også de programmene som lar deg logge inn, sånn som SSH, må jo være i stand til å lese den filen for å verifisere at du faktisk oppgir riktig passord. Så SSH kjører med root-privilegier. Men uansett, det her brukes da, den etc-password, den bruker som en brukerdatabase, og slås opp for å sjekke om den e-posten som er på vei inn passer der. Det som QML har i tillegg, altså jeg mener alias, brukernavn, de har alle e-postservere, absolutt alle, det er ikke noe spesielt. Men QML lar deg i tillegg definere dine egne brukere. Og hva skal det være godt for? Hvorfor trenger QML sine egne brukere i tillegg til brukernavn? Er det noen som har en idé? Jeg er litt brått på å svare, men hvorfor det? Nei, ikke sant? Ja. Har dere en egen konto hos Gmail hvor dere får tilgang til kommandolinja? Nei, dere har ikke det. Dere er definert i e-postsystemet, men ikke noe annet sted. Så det er for at QML skal fungere som en e-postserver og kun det, så vil da folk som ikke har brukerkonto, de vil da defineres i QML users. Hvis ikke så hadde det vært ubrukelig. For dere er en spesialtilfelle. Dere har tilgang på kommandolinja, men de fleste har ikke det. Så det er grunnen. Så hvis man har en sånn server, så vil da tingene bli opprettet i QML users. I kurskjernen så bruker ikke vi noe tid på den. Vi har alle sammen brukernavn og nøyer oss med det. De her aliasene som vi snakker om her oppe, de er typisk QML-aliaser. Men i tillegg så har du noen generelle aliaser som ligger i etc-aliases. Så det er lov til å gjette litt, ikke sant? Dere vet at all konfigurasjon ligger i etc. Så hvis jeg hadde bedt dere om å finne en fil som hadde med aliaser å gjøre, det er et godt spørsmål på eksamen. Hvor vil dere ha lett da, ikke sant? Da bruker dere sunn fornuft. Jo, etc, alias, eller aliases. Ja, så hadde dere... La gjennom alle mappene. Ja, det kan du gjøre. Ja. Det er, altså, hvis ikke du vet noe, nå lærer jo dere litt etter hvert, ikke sant? Samba, etc, samba og... Apache, etc, Apache 2. Men hvis ikke du vet de tingene, så begynner du på etc-mappa, og så leter du. Bruker sunn fornuft. Det er en god start. Men den her er standard, da. Etc-aliases, den brukes av alle e-postservere. Absolutt alle. QML har vært spesiell, som det står her, at den var vanligvis ikke brukt. Men den som dere har installert, den bruker den. Så vi skal finne ut hvordan den gjør det etterpå. Så har vi en del...
programmer som er knyttet til de forskjellige tingene her oppe. Så den new user, den leser QML users. Den her QML get password, den leser etc password. Og den local spawn, den sender bare basert på det her. Så da må man bare sette seg ned da, og skrive det programmet som gjør denne jobben. Men det er jo QML. Det er jo QML sin jobb, så QML gjør det her. Først så sjekker han. Er det et domenenavn som vi har ansvaret for? Og det er definert i en fil som heter locals. I en fil som heter locals? Ja, hvor er den da? Ja, herregud, finner jo ingenting. Det er jo helt uforståelig. Ok, greit. Da tar vi sjansen igjen. Nå skal jeg bare root litt. ETC QML, det er jo et bra tips å se. Og så kan man ta en LS og se hva som ligger der. Og der ligger det en del filer. Og der ligger det da en fil som heter locals. Og den definerer rett og slett i det ene domene vanligvis, som det definerer som lokalt, eller en liten haug kan det være hvis det er en e-posttjeneste for mange domener. Og vi ser at hvis det er enda flere, så kan du legge det til i, hvor ligger den der, ja, i RCPT hosts. Du kan legge til enda flere. Så du kan jo sjekke da i den, ja, du kan jo bare ta katt. Og der står domenenavnet mitt. Ok, så det er jo derfor den e-posten som jeg sendte til Hans alfakrøll LPC 160 faktisk ble godtatt. Hvis jeg bytter ut i det med 161, så vil den avvise e-posten min. For at den har ikke ansvaret for det. Så ser du at det er en del andre ting her. Konfigurasjon av TCP-en, og så er det mi. Hva er det? Jo, det er jo hvem er jeg? Og det er i det tilfellet her det samme som locals. Fordi at den maskinen mi har bare ansvaret for ett domene. Så locals kunne inneholdt flere. Og så står det da default domain, der hvis ikke du oppgir noe, så fylles det ut, så det er sikkert teamholder.no, og så videre. Og users der, inni den mappa, så ville du ha lagt den her da, brukerdatabasen for QML. Det der beskriver læreboka veldig fint, så det skal jeg hoppe elegant over. Ok, så Debian har gjort litt enkelt for oss. Den ligger i ETC QML. Så Debian har det veldig ryddig og fint, men hvor ligger det her egentlig? List minus L, etc, QML. Og så ser vi at, ja, men det ligger jo, det så noe veldig riktig ut. Ja, skal vi se. Se her, QML-mappa er der, det er ingen symboliske lenker eller noe sånt. Så da må vi gå til var lib QML, for det snakket vi om sist. List, så der ligger det en mappe som heter kontroll. Så hvis dere leser i læreboka, så får dere beskjed om at i kontrollmappa så ligger alt som konfigureres for QML. Og da ser dere hva Debian har gjort. Hvis dere ser på linje 4 her, så ser dere at den kontrollmappa, den, husker du at den pila, er en symbolsk lenke ned til ETC-QML. Og du ser litt av de andre tingene også flyttet rundt omkring. Poenget her er bare det at vi som er vant til Debian, vi vet at alt sammen ligger under ETC. De som er vant til QML fra andre systemer, de vet at det ligger i da var-lib-QML. Så alle sammen er happy. Sånne triks gjør man rundt omkring. Så symboliske lenker gjør at det kan ligge på en sted, men også finne et annet sted. Og det er faktisk mulig å bruke på Windows også, det er veldig få som gjør det. Og da snakker jeg ikke om shortcuts, men altså symboliske lenker på ordentlig. Det er veldig få som vet at det finnes. Ok, så da har vi locals. Det definerer om domenenavnet er ok. Hvis domenenavnet er ok, så går du til neste steg, så kanskje vi burde nummerert denne liste her. Så begynner vi å undersøke lokaldelen. Altså, er denne lokaldelen av e-postadressen noe som finnes på vårt system? Det som har høyest prioritet da, som blir sjekket først, det er QML users, som er QML sin egen database.
Og når jeg skriver QMails users, så er det altså det som ligger i den mappa users. Nå tok jeg en ls på den mappa. Dere ser at den var helt tom. Hvis dere har lyst, så kan jeg gå inn i nå. Hvis det hadde vært en sånn database der, så hadde den filen het assign. Som sagt, godt beskrevet i læreboka. Det er en linje for hvert brukernavn i den filen, litt sånn som en passordfil, hvor det står hvem som, hva e-postadressen er, og hvordan den skal tas imot. Så for vår server så er den tom. Da må vi gå videre. Er lokaldelen et brukernavn? Og det eksempelet som jeg sendte i sted med Hans alfakrøll, så så dere at Hans, det var et brukernavn i passordfila. Bang! Det var en treff, og den ble levert. Hvis det ikke er et brukernavn, så må vi sjekke aliaser. Generelle aliaser i QML. Og det har et litt spesielt oppsett. Det ligger under en egen bruker som heter alias. Så for å opprette en aliasadresse, så går du ned i mappa til den brukeren, oppretter en fil som heter .qml, og så bindestrek lokaldel. Så her kan du opprette så mange du vil. Og det her er litt mystisk, ikke sant? Det sier oss nesten ingenting. Så la oss ta en tur inn der og se. Se det til det alias. Da går vi til hjemmemappa til aliasbrukeren. Og da ser vi at vi gikk ikke så veldig langt. Vi havna i var-lib-qmail-alias. Det er hjemmemappa til aliasbrukeren. Og det er veldig spesielt for alle andre brukere. De har hjemmemappa si hvor? Ja, men hva heter den mappa som dere brukere? Home. Thank you. Så den heter Home. Men denne aliasbrukeren, den har det et annet sted. Og det er rett og slett fordi at alt som kontrollerer QML skal være samlet på én plass. Og vi kan også få det her bekreftet hvis vi går inn i password-filen, og så søker vi etter alias. Der ser vi en helt nederst. Var lib QML alias er hjemmeområdet dens, mens mitt var home hans. Ja, dere bør forresten være litt forsiktige med å tukle med den passordfilen, for hvis dere sletter den, så kommer dere ikke inn på maskinen. Så ikke endre på den bare for moro. Ok, alias QML lokaldel. La oss se om vi har noen sånne da. List. Nei. Ingenting. Hva er feil? Hva gjør jeg feil? Ja, nå skal vi, ja, hvis jeg nå bare oppretter en tullefil. Touch. Tullefil. Ja, men den forsvant jo. Dere så jeg opprettet den, og hvis jeg oppretter den en gang til, så skjer det ingenting gærent her. Ls. Minus A, husker dere. Okay. Alle filer som starter med punktum er konfigurasjonsfiler og vises ikke som standard. Samme opplegg som Windows, hvor den skjuler systemfiler. Så husk på det da når dere er inne i mappa til aliasbrukeren, selv om det ser helt tomt ut. Ls minus A. Nå skal jeg ta bort den tullefilen. Så her ser dere at det er definert en del adresser som standard. Så hvilke adresser er det som er definert? Jo, det er det å begynne å se. Punktum QML bindestrek lokaldel. Så jeg kan skrive her da, bare for at jeg skal gjøre det synlig for dere. Abuse at lpc160imolde.no. Så den første filen som heter punktum QML abuse, den definerer den adressen her. Og så skal vi hoppe over den default et litt øyeblikk. Så mailer daemon, den definerer etter en adresse mailer daemon at lpc160 bla bla bla. Postmaster her, den definerer en som heter postmaster at. Kan dere nikke på at dere har skjønt det? Ja, en har skjønt det i alle fall. Noen nikket feil vei, det betyr, jeg vet ikke helt hva det betyr. Det er rett og slett fordi at postmaster
Det er ingen brukerkonto som heter Postmaster. Ok? Den finnes ikke. Men for å kunne ta imot e-post som sendes til Postmaster, så definerer du at den eksisterer som et alias. Men det som dere ikke har skjønt, som gjør at noen sitter og nikker feil vær, det er hva skjer. Ok, vi har definert den der abuse, men hvor havner nå den e-posten? Og der er det, holdt på å si, magien eller det enkle i QML kommer. Det står inne i fila, hva som skal skje. Så la oss se inn i den abuse. Vim QML abuse. Der står det ett ord. Alias. Og så står det et og foran, som er frivillig å ta med. Men det er vanlig å gjøre det. Hva betyr det der? Det betyr at det skal leveres til brukeren alias. Så for moro skyld nå, så skal jeg gå tilbake til Gmail her, og så skal jeg sende en e-post til abuse@lpc160imolde.no. Danger! For at nå skal jeg si for at denne maskinen vi gjør et eller annet gærent. Bare tulla. Greit. Så jeg sendte altså den til abuse. Så er spørsmålet hvor havner den? Og da sto det jo, jeg skal slippe å se så mye av e-posten min, det ble mer enn nok av den. Mye svømmeklubb og sånne ting. Jo, den blir sendt til alias-brukeren. Står det der? Ja, skal vi dytte det helt opp på skjermen? Dere vet at all e-post som standard havner nede i var mail. Ikke sant? Det lærte vi forrige gang. Det er standardplasseringen for e-post hvis ikke du har gjort noe annet. Og der ligger det to mapper. En for Hans. Og så har det kommet en ny en. Hvis dere ser tilbake fra forrige forelesning, så var det bare Hans. Nå har det kommet en ny en som heter alias. Og der tror jeg den meldingen ligger. Så hvis jeg har lyst til å bare lese den filen, så kan jeg enten åpne med NanoVim eller sånne ting, eller jeg kan åpne med MUT for å sjekke ut. No. No search file or directory. Det synes jo den skrev det nettopp, men... Ja, den heter jo ikke abuse, den heter alias. Beklager. Det var hele poenget. Vi prøver en gang til, da. Og der har vi den meldingen jeg sendte. Så hva skjedde? Det ble sendt til abuse, alfakrøv, lpc, bla bla bla. Abuse, det finnes ikke som en QML users database, for den var tom. Den finnes ikke som et brukernavn, men det fantes som et alias under aliasbrukeren. Så hvis jeg har lyst til at den der abuse skal gå et helt annet sted, så er det ikke verre enn at jeg tar og redigerer den. Så nå tenker jeg at kanskje den mye heller skal gå til høyskolen-adressa mi. Og ja, jeg ser jeg har skrevet feil. Og noen gang, det og-tegnet foran, det er rett og slett bare for å si fra at det her er en e-postadresse og ikke en fil. Jeg kan i tillegg gjøre det der. I en sånn der QML-fil så kan jeg ha flere linjer. Det er rett og slett kommandoer. Så den første linjen sier at e-posten skal sendes til min himmeladresse. Den neste prøver jeg å si at en tillegg skal ligge en kopi i den fila der. Så jeg skjønner at jeg på en måte kan filtrere det. Vi lar oss se om det fungerer. Det er alltid det viktigste. Så la oss gå her inn i stedet for. Ja, ja, ja. Da er det videre senderen. Det var så mye å skrive. Det vi først legger merke til er at når jeg åpnet den alias-mappen, så ligger det fortsatt bare én fil der. Så det virker som at endringen mi har hatt effekt.
Og så ser dere at det her er hjemmemappa til alias-brukeren. Og der ser dere at der har det dukket opp en fil nå som heter abuse. Den kan vi åpne hvis vi vil. Ja, la åpne med mutt den gangen her da, i stedet for mail. Og her ser vi den e-posten som jeg sendte fra Gmail. Og dere ser at den, på linje nummer 3 her så står det delivered to abuse at LPC. Så den havna i filen sånn som jeg ønsket. Og hvis jeg starter opp Outlook, jeg tror ikke jeg gidder å gjøre det akkurat nå, så vil dere se at den havna der også. Så det her konseptet som QML har med at den har en kontrollfil som starter med punkt om QML, bindestrek og så lokaldel, er veldig robust. Og det er veldig fleksibelt. Så inni den filen så er det en eller flere linjer som bestemmer hvor den e-posten skal havne. Og du kan ha så mange linjer du vil. Og inni her så kan du da videre sende e-posten din til programmer og gjøre alt mellom himmel og jord. Hvis det begynner med en og, så sendes det til en e-postadresse. Begynner det med en sti på filsystemet, så leveres det i en fil. Hva betyr den der punktummen på første, på andre linja der? Så nå står vi her. Hvis jeg sier cd.com, hvor går jeg da? Dette hadde dere i kommandolinjekurset. Hvor havner jeg den? Er det ikke samme sted som der? Ja, akkurat. Punktum er den mappa du er i. Det kunne du svart på med en gang, så hadde jeg sluppet å gå ut av filagret. Det der visste du i sted. Så punktum, det er den mappa du står i. Ikke sant? Jeg kan ta en pvd. Så det her det er den mappa jeg står i. Jeg kan gå tilbake til den der Qmail abuse. Og i stedet for det punktummet så kunne jeg altså ha skrevet abuse, sånn som det der. Så husk på da, punktum det er en snar måte å skrive den mappa du er i. Så det vil dere se hele tiden, og da vil den punktum i de filen her være hjemmemappa til den brukeren det er snakk om, som da var alias-brukeren. Hadde det vært din bruker, så hadde det stått home-stud, bla bla bla. Men nå var det altså den. Så det var vi enige om. Og den siste tingen du kan ha, det er en vertikal strek. Dere husker at det heter pipe, og den bruker du for å sende meldingen videre til et annet program. Det er hovedsakelig tre ting en QML-fil kan gjøre. Sende videre til en annen e-postadresse. For å være helt tydelig, så er det lurt å ha en og foran. Levere det til så mange filer du vil rundt omkring på filsystemet, altså rett og slett sortere e-posten din, om du ønsker, eller den kan sendes til et annet program. Tre forskjellige ting. Veldig fleksibelt. Sånn, nå skal jeg bare beholde den. Men hva hvis du ikke finner den der da? Hvis, nå så dere at det var abuse og postmaster og sånne ting, men hvis jeg ville sende den til sjef, altså adressen sjef@lpc160himmelholder.no. Den var altså ikke QMLs user. Jeg har ingen brukernavn som heter sjef. Jeg har ikke opprettet den der. Det er siste sjanse. ETC aliases. Da må jeg altså sjekke om sjef ligger inni der. Ja, det må jeg forresten prøve etterpå. Men for at det skal fungere, så må det stå noe rart inni denne QML default. Og denne QML bindestrek default, det er rett og slett den fila som brukes hvis den lokale delen ikke matcher noe annet. Hva betyr det igjen da? Nei, vi får prøve. ls-a. Så her har vi QML abuse, QML mailer daemon, QML postmaster, QML root faktisk. Og så har vi da brukerdatabasen med alle brukerne på systemet. Men hvis jeg nå skulle få sjef til å fungere, det som skjer da, det er at QML ser sjef, den finner ingen treff, og så prøver den å bruke default-fila. Det er slett sånn det fungerer. Hvis den ikke får noen treff, så sjekker den den. Ok, la oss se hva som er inne i QML default. Der er det en linje som sier, dere husker, vertikal strek betyr at e-posten blir sendt videre til det programmet som står der.
Det programmet det heter Fast Forward. Ja, dustete navn, men det er noe det heter. Og så det neste som kommer, det er hvilken database den skal bruke. Og nå ser du at det står ikke ETC aliases der. Det står ETC aliases.cdb. Så det må vi også finne ut av. Men det som altså gjøres, det er at den sendes dit. Meldinga. La oss først gå hit til Gmail igjen, og så sender vi til chef@lpc160.himolde.no. Test til chef. Hei. Skal vi se. Der kom det kjapt et svar. Delivery to the following recipient failed permanently. Bla, bla, bla. Så sier her nede kommer meldingen fra Qmail som sier sorry, invalid mailbox name. Det betyr altså at den har sjekket brukerdatabasen til Qmail, fant ingenting, sjekket brukerdatabasen, fant ingenting, sjekket aliaser, fant ingenting. Og så sjekket han ETC aliases helt til slutt og fant ingenting der heller. Så nå skal vi prøve å fikse det her, så det faktisk virker. Så da kan vi åpne ETC aliases. Den filen der, den er altså standard for alle e-postservere. Derfor vil dere se det at Postmaster også er nevnt her. Og så står det root her nede. Den har jeg satt opp til å peke til min høyskoleadresse, men den adressen vil kanskje ikke bli brukt. Og så drev jeg og lekte meg her nede, så det kan vi ta bort akkurat nå. Men for å definere adressen sjef, så skriver du bare sjef. Så banalt er det, og så forteller du ditt du vil at den skal havne. Ja. Jeg tar og leverer den lokalt igjen, til Hans. Hvis jeg hadde skrevet en e-postadresse, så hadde den blitt videresendt. Hvis jeg bare skriver et brukernavn, så havner den hos den brukeren på filsystemet. Så alt som kommer til sjef, det havner der. Hvis jeg hadde testet det her nå med en gang, så ville jeg fått samme feilmelding at det ikke fungerer. Og det er fordi at ja, katt, nei da, vim da. Qmail default, hvis vi ser på den en gang til, så legger vi merke til her oppe at filen er etc-aliases.cdb. Det er altså ikke akkurat etc-aliases, det er noe annet. Og det her er rett og slett en kompilert fil. Den tar den der tekstfilen din og kompilerer den til binær kode. Og hvorfor gjør den det? Jo, for at det skal gå fort. Rett og slett. Qmail er laget for å gå steinfort, og dette er en av de tingene du gjør. Så for å lage den filen der, så må du kjøre en kommando. Så jeg tenkte først at vi kunne... Hvis du lurer på om ting er i orden, så ls-l, det har vi brukt mange ganger, da får du hvor gammel filen er, og så videre. Og så står det etc aliases. Hvorfor har jeg en stjerne bak? Eller hva betyr den stjerne bak? Ja, den finner alle, ikke sant? Så det er det vi kaller en wildcard. Så det kan komme hva som helst etter her. Ingenting eller mange ting. Så det dere vil se er at jeg treffer de to filene jeg er ute etter. Så ser vi på ETC aliases, så ble den sist endret 1256. Men CDB, den ble endret 1128. Så det betyr at den der er utdatert, ikke sant? Den der CDB-filen må ha samme tidspunkt eller nyere tidspunkt for at det skal være i orden. Og da er det bare å kjøre en kommando som heter Qmail new aliases, så blir den generert. Og da ser dere at den der er nyere. Så hvis jeg nå prøver en siste gang og sender en e-post til sjef, vi må jo prøve det. Sjef. Test til sjef. Hei. Og så husker jeg aldri snarveien for å sende. Da, hva var det vi sa at den skulle gjøre? Vi minner oss på det igjen. Jo, sjef skulle altså havne hos brukeren Hans. Ja, Da skal jeg bytte til ditt. Og der står det allerede at jeg har fått en ny e-post. Det er veldig lovende.
test til sjef, og dere ser at den var sendt på linje 3 der til sjef, men den havna hos meg på grunn av det som sto i ETC-aliases. Så sånn fungerer QML. Det er en sånn femtrins rakett. Og det her er litt sånn lurt å skjønne, for det er identisk for alle andre e-posttjenere også, bare at navnet på filene er selvfølgelig andre ting. Den sjekker altså først, er domenenavnet gyldig? Er det noe jeg ansvarer for? Det er definert i locals. Den lokaldelen, altså det som er foran alfakrøllen, finnes det QML sin egen brukerdatabase? Hvis det gjør det, suksess, tommel opp, da leveres den til det som står der. Hvis den ikke finnes der, så sjekker vi neste, som er rett og slett, er det et brukernavn? Ja, hvis det er et brukernavn, så leveres det jo i mailfila til brukeren. Ferdig med det. Hvis den ikke er et brukernavn, så slår denne alias-mekanismen inn. Og det er altså styrt av filer som ligger på hjemmeområdet til brukeren alias, som bare er på den formen her, punktum QML, og så kommer lokaldel. Og hvis noen lurer på hvorfor det er sånn, jo, det er sånn fordi at han som skrev QML synes det der var lurt. Og hvis dere er uenige, så er det helt greit, men det hjelper dere ingenting. Og det der vil dere oppleve mange, mange ganger i livet når det gjelder IT-systemer, at den som har designet det har et verdensbilde som ikke matcher ditt. Men da har du ikke så mye valg da, enn å bare lære deg det. Eventuelt skrive hele greia på nytt selv, som vanligvis ikke lønner seg. Hvis det ikke er treff der heller, så brukes den der default-fila som en siste mulighet. Og hvis den default-fila, altså den QML default, inneholder den linja som sender det til fast forward, så vil den da hente fra ETC-aliases, hvis den ETC-aliases CDB er oppdatert. Og alt dette skal vi bruke etter pausen til å lage e-postliste med, rett og slett. For det er ganske effektivt. Heldigvis så har vi et program som gjør det for oss, men i prinsippet så kunne vi altså satt oss ned og gjort det med de mekanismene her. Men det har vært fryktelig tungvint. Så derfor så er det et program som heter Easy Mailing List, altså EZMLM, som automatiserer vedlikeholdet av aliasene. Men ideen er rett og slett det vi har lært i dag, eller lært nå. Det vi også skal ta etter pausen, bare som minner meg på det, det er aliaser i Gmail. Jeg vet ikke om det er noen av dere som bruker det. Og aliaser for din bruker i QML. Fordi aliasene som vi hadde her, det er systemaliaser. For å kunne redigere nedi her, ja, det må det være root da. Hvis jeg går hit, vekk, vekk. Ja, dere ser på promptet hvem jeg er. Jeg er Hans. Hvis jeg har lyst til å opprette et nytt alias. Alias. Dere husker hva tilde betyder, ikke sant? Det er tilde brukeren, det er snarveien for å komme til hjemmeområdet til den brukeren. Og så QML tulleliste. Hvis jeg har lyst til å lage det aliaset, så gjør jeg sånn, og så sier jeg at det skal sendes til hansfn@gmail.com, og har vi noen flere? Ja, da vi har drupal.org, og så videre. Hvis jeg nå prøver å lagre, til og med hvis jeg prøver å tvinge, så får jeg den der. Can't open file for writing. Så de her aliasene som er styrt av filer i brukeren til alias, er kun tilgjengelig for den som har rottilgang. Derfor så har QML en mekanisme for å gjøre det for brukere også. Men nå trenger vi en pause, og så tar vi og prater enda mer om alias etterpå.